también se saquear. Es que ese party es fenomenal. Hay bomba clap, baby, baby, bomba clap. Tiene como ese cuerpo como si fuera candy. Es cara de flow y no tiene ni Fendi. La más buena en la familia viene mi baby Kylie. Por tu nombre mi silueta, llámame Andy. A lo flow, Toy Story. Så det begynner å nærme seg 10 år siden jeg laget YouTube-kanalen Nordavind, og det har gått ekstremt, ekstremt fort. Jeg har tenkt på tanken her i veldig mange måneder. Jeg ønsker å oppgradere det her soverommet. Jeg ønsker å ha på en måte en pult her, hvor jeg kan bruke til gaming, til jeg kan bruke til videoredigering. Jeg trenger litt mer lysere omgivelser. Det holder litt lenger at jeg sitter ned i man-caven. Så når jeg skulle bygge det setupet her da, så hadde jeg 2 kriterier. Ene, det må være hev- og senkpult, og det fikk jeg tak i fra Finn i går. Og 2, det må være en jævlig bra PC fra en jævlig bra produsent, og det har jeg fått til. Det har vi klart. Så etter da snart 10 år, så er det en ting som jeg alltid har fokusert på helt siden starten, og det er ingen andre ringere enn kvalitet. Derfor så sendte jeg mail til Greencom, ettersom at jeg vet at de er kjent for fornøyde kunder, og ikke minst kvalitetsprodukter. Og det her, folkens, det her er et beast, altså. Fy flate skjef dere buksa da! Hæ? Så ettersom at beastet her står noe rommet, så trenger det noe tilstående. Derfor så har jeg hentet Logitech sin nye tastatur, som da Logitech Pro X60, som da 60% mindre av et tastatur. Perfekt for redigering og gaming. Min egen Nordavind musematte, og selvfølgelig Logitech sin Superlight Pro Mus. Og da er alt tilkoblet. Nå er det på tide å skru på. Let's go! Så da, folkens, da har det gått noen måneder siden jeg laget den første delen av videoen her, og jeg er endelig klar for å gi dere en ærlig tilbakemelding om hva jeg syns om denne PC-en her. Og før jeg gjør det, så må dere ta og se på dette nydelige beistet her. Altså, fy flate, jeg blir seriøst aldri lei av å se på dette beistet her. Så, som sagt, så har jeg hatt denne PC-en her i noen måneder her nå, og jeg er endelig klar for å gi dere min ærlig tilbakemelding, fordi jeg kommer aldri til å velge mot en samarbeidspartner, eller noen å samarbeide med, hvis jeg ikke tror på dem, eller har trua på det de leverer. Fordi, til siden og sist, så skal jeg jo levere tilbake, eller gi dere en tilbakemelding på hva er det egentlig jeg synes, og hvis du velger å kjøpe deg en Greencom PC da, hva er det egentlig du kan forvente? Og la meg si det her veldig enkelt og greit. Du kan forvente en drøm, rett og slett. Altså, det her er, vi snakker seriøst top notch ytelse. Altså, jeg har testet samtlige spill, ingen problemer whatsoever. Jeg sitter og redigert med ganske tunge effekter og pluggings. Ingen verdens problem. Altså, det har ikke vært noen problem i det hele tatt. Jeg har ikke møtt på én ting. Jeg har ikke måttet ha blitt sint for at ting ikke har fungert, eller at det har vært lag, eller har vært stutters, eller you name it. Altså, seriøst, det har vært en drøm. Ingen verdens problemer. Og som du sikkert hører her nå, eller som du sikkert ikke hører, fordi at mikrofonen er rett av PC-en. Du kan ikke høre PC-en engang. Altså, den er jo seriøst, den er helt silent. Men når det skal sies, så det er en liten tweaking, eller en liten setting, som jeg har endret på, som jeg synes er veldig viktig at på en måte endres på. Og det er en XMP-profile som er inne på BIOS-en på PC-en. Det er når du starter opp, så må du trykke på F2 eller F12 i hvert fall, og skru på XMP. Fordi det som er greia med PC, hvorfor det er sånn her, forresten, det vet ikke jeg, men det er sikkert en god forklaring, men den vet ikke jeg, og jeg bryter meg hvorfor det er sånn, eller jeg vet hvordan på en måte jeg kan skru den på og få en ytelse som jeg ønsker på. Hvis at rammen din har så mange megahertz, så kommer den kanskje til at du kan at den yter der. Hvis du skrur på en XMP-profil, så vil mer eller mindre tilsvarende bli akkurat lik måte på det på en måte PC-en har det sånn. Og hva det gjør er at når PC-en virkelig trenger de her siste, eller sånn det siste draget, siste pushet egentlig, hvis det skjer utrolig mye i et spill, eller hvis det skjer mye i videoredigering, hvis det er mye tunge effekter som du skal spille mellom, eller kommer en heftig byggefight i Fortnite, eller det er mange som bruker ults på samme tid i Overwatch, og da er det viktig å ha XMP-profilen på. Det har ikke oppstått, jeg har ikke møtt på noen problemer når det har skjedd veldig masse, at jeg på en måte tenker på, ok, jeg må skru på. Jeg har den bare på, kun i tilfelle hvis at, la oss si at jeg spiller Overwatch, og det er en person som er one hit, det er det siste skuddet, og det skjer veldig mye på en gang, jeg må klare å ta den, hvis ikke sånn kommer til å ta
tap. Og da er det veldig viktig at jeg faktisk klarer å prestere og på en måte treffe en. Og da er det viktig å ha en ekstra frelse, så det gjør at jeg faktisk klarer å treffe en. Og at vi klarer å vinne hele matchen, absolutt alt sammen. Altså, det er bare i tilfelle. PC-en her har vært en drøm. Altså, det har vært ingen problemer. Du får masse verdi for pengene her også. Den her kommer til å yte som bare det i mange år fremover. Det er en Windows 11 PC. Jeg gleder meg utrolig masse til VM videre. Så veldig kort, veldig godt egentlig på hva jeg har å si. Den varmt, varmt, varmt anbefales uten tvil. Den er også veldig liten, som gjør at den er veldig enkelt å ta med seg også. Ikke at jeg skal hjelpe å drive og ta med så veldig mye frem til at PC-a er ikke veldig glad på en måte å bli fraktet på. Hvis at du på en måte er en person som frakter PC-en din fra, hvis du for eksempel har skilt i foreldre, frakter den frem og tilbake, så jeg kan varmt anbefale en Greencore-PC uten tvil. Altså, jeg vet at de har ekstremt mange fornøyde kunder, og det forstår jeg utrolig godt med denne PC-en her også. Altså, se på meg, hæ? Kjøp den! Ok, det er jo ikke bare utseendet selvfølgelig som er det viktigste. Det er jo selvfølgelig på hvordan komponenter er, på hvordan det er satt opp, hva du på en måte har gjort med den. De har tweaked litt på innstillingene. De har på en måte fjernet litt sånn unnumende sånn startup ting som du ikke har bruk for. De har nevlet game settings på PC-en. Så du egentlig med en gang du får PC-en så er du bare let's ready to rock and roll, sier jeg bare. Da har du klart på en måte å begynne å krige på med en eneste gang. Utrolig, utrolig bra PC, og jeg er virkelig, virkelig fornøyd av at den her står i rommet her. Og jeg er virkelig fornøyd at jeg får muligheten til og vise denne PC-en frem til dere. Så med det så vil jeg si tusen takk for at du har sett på. Jeg vil si tusen hjertelig takk til Greencom. Jeg gleder meg virkelig masse til å redigere mer video. Tusen takk for at du så på, tusen takk til Greencom. Vet du hva, dette har vært en drøm uten like. Jeg gleder meg masse til VM videre. Og jeg håper virkelig at hvis det kommer en dag hvor du ønsker å oppgradere, eller kanskje tenker på å oppgradere PC-en din, eller kanskje ikke har en PC og ønsker en PC, så vær så snill og vurder Greencom, for du kommer overhovedet ikke til å bli skuffet, og det kan jeg virkelig love. Så med det, husk å ta oss, like videoen, abonner på kanalen hvis du ikke har gjort det, så snakkes vi snart igjen med en ny video. Alright, ha det godt.